Hei og velkommen til en kvartalsoppdatering med aksjefondet Skagen Contiki. 2019 det startet så bra for vekstmarkedene og også for Contiki, men så kom usikkerheten tilbake. Og porteføljeforvalter Fredrik Bjelland, hvordan vil du oppsummere tredje kvartal for Skagen Contiki? Tredje kvartal var, som du var inne på, var svakere enn starten på året. Jeg tror den underliggende årsaken til det økt usikkerhet i markedet. Det var spesielt da gjennom at Trump introduserte nye tariffer på kinesiske varer, og så gikk et skritt videre og karakteriserte Kina som en valutamanipulator. Det vi siden har sett i løpet av august-september er jo at denne usikkerheten begynner nå å få en effekt på realøkonomien, når vi ser en markant senking av veksttakten i verden. Hvis vi ser litt på hvilke faktorer som har påvirket fondet mest i tredje kvartal, snakker vi handelskrig, eller er det mer selskapsspesifikke hendelser? Det er klart at hvis man ser på porteføljenivå, så våre mer sykliske aksjer har selvfølgelig blitt truffet hardt av lavere vekstutsikter. Men som vanlig så er det de selskapsspesifikke tingene som har slått mest ut. På nedsiden for eksempel så har vi et gruveselskap i Mongolia som utvikler et nytt prosjekt. Det kommer nå blir forsinket og har høyere kostnader enn tidligere forventet. Og det har jo ingenting med en handelskrig å gjøre og har straffet aksjen hardt. På den positive siden så har vi hatt tilsvarende avkastning, god avkastning i Brasil, selv om markedet kanskje har vært ganske svagt, men der er det igjen selskapsspesifikke ting som har dratt de aksjene opp. Hvis vi ser litt fremover, hva skal til for at vekstmarkedene skal ta igjen, eller kanskje gå forbi de utviklede globale markedene? Nå har jo vekstmarkedet gjort det i grunnen dårligere enn utviklet markeder nesten siden finanskrisen. Så på den ene siden så kan man si at veldig mye av det negative allerede er priset inn, og det ser man i generelt sett lavere verdsettelser, som jeg tror en forutsetning for god fremtidig avkastning. Kanskje i det kortere bildet så er det klart at en avklaring rundt handelskrigen, som har straffet fremvoksende markeder mest, vil gi et veldig positivt utspill hvis det får en avklaring der. Og en tredje er at vekstmarkeder er avhengig av vekst. Det vi ser nå er at flere og flere land rundt omkring i verden tar i bruk både pengepolitiske og finanspolitiske grep for å få vekstmotoren i gang igjen. Og det vil helt klart være positivt hvis det er effektivt. Du som forvalter er mye på reise, og et av selskapene som du har besøkt ganske nylig, det er Ivanhoe Mines. Fortell om det selskapet. Ivanhoe Mines, de har en kronjuvel som er et gedigent kobberprosjekt i Kongo. Når den gruven er ferdig utviklet, så kommer det til å være en av verdens fem største kobbergruver. Det som er unikt med kobber er at de fleste gruvene som er produsert i dag ble oppdaget på 1800- og tidlig 1900-tallet. Så dette er ressurser som varer i veldig, veldig lang tid og kan gi veldig god avkastning over lengre tid. Nå når Ivanhoe går mot full produksjon i 2021, så tror vi at de underliggende verdiene vil bli mer og mer realisert av andre investorer. Det blir spennende å følge med på Ivanhoe Mines. Takk til deg, Fredrik. Og tusen takk for at du så på.